Har du kommet, bror, faen? Filmen er en god røkke med skriver. Skriver over høyda. Hva er noen veder på vei til Sunne, jævlig? Nå er jeg såret på den her, da. Oi, oi, oi. Nei, da. Åker vi. Det er ikke kult. Hva er det? Hva? Hva har du gjort det for din skull? Hallo, det. Hallo, det. Hvor er du, Ale? Nei, det er det. Hva er det, da? Ja, hallå där. Det är bra, hör. Nu är du med i bild här. Ja. Samma. Hallå där, Grunden boys. Tjenare. Tja. Yes. Jag passar. Så gå her ifrån her, Eina. Filmer da. Filmer du? Ja. Haka. Nei, meg for jul. Du skulle ha en så dyr. Hold da. Skal du gå rundt med meg hele landet, eller? Ja. Det blir det. Ja, det er Victor. Hallo, det. Det er bra, det. Ja, hei da. Det er bra. Hva gjør du nå, da? Nei, ikke det. Vi skal grepe litt. Fresh. Ja, riktig først. Ja, men de tar også skoene og ber dem. Dubbla radiobudskap. Men de kan jo ikke stelle skoene her, liksom. Du fatter ikke det, altså. Nei, jeg ser han smart ut, tror du. Se. Takk, ja. Ja. Takk. Takk for det, tror du, da. Ja, jeg tror det. Sist videre. Sist neste gang. Man kan kjøre den løsningen. Det er gratis, ja. Ja, det var. Har du kanon også? Ja, jævla ferdig. Nå kjører vi. Så fin, ja. Oi, oi, oi. Det er bare hjert. Taggad. Det er en gubbar. Jeg får ut. Boys, just det. Hvorfor er boys, kom igjen her nu. Fy faen, hva kul, boys. Kul med ishockey. Fann, snø her i år. Hallå. Så laddar vi bergen. Jeg vil løke han, kom igjen her nu. Den kan ta din andra, det. Du ser jeg feil til hvilken jeg gjør. Ja, det ser. Ja. Det er boss. Jeg går litt kjent. Ok. Kjører kjent. Kjører. Kjører gutta.
igjen du! Godt innpå. Ja, han kommer! Vent opp! Bra! Bra! Tid! Jobba! Moira, hva tykker du etterpå? Jeg har sett en fett i derby, men litt mer kjærelse vil jeg ha til den siste. Da kommer vi siste nå. Ja. Då rullar vi hem efter en tuff 3-2-förlust här. Det är gött fun.